Han på visen var at detaljerne han så på med store øyne. Flyet som blir tatt uten, den lyder som en oppe. Flyet som kan bevege seg helt opp mot verdensrommet, som går nå så hinsides bort, og som har så enorm historie. Flyet som mangler av jakob er til å bruke etterbrenner, og antageligvis kommer til å bruke etterbrenner, og og da skal jeg love dere, han er litt fristet på å dra i spaken, sånn at han letter. Og alt som skal til kontest i denne hastigheten, det er et uanlittig trykk bakover på trykken, og så er han i løsning. Og det har han ikke lov til, så ser man snart å holde seg. Ikke hold deg! Ikke gjør som mora ditt i! Nærme. Han var oppe og vinket litt med nesehjulet, var det ikke det da? Hva er straffa for å fly sånn uten lov da? Ja, det kan løse Vestros. Og været ble fint, og folk strømmer på. Hjertelig velkommen.